På fredag så har nye Senkveld med Helene og Stian premiere, og programlederen tar med seg en hel haug med kjendiser i nye Camp Senkveld, nemlig Senkveld vs. Mesterne. Se på det her. Er det noen som tisser i buksene? Vi har møtt veggen før vi. Ja da! Midt av siden så tenkte jeg, dette her må ikke bli vist på TV. Både meg og Helene har skjelt ut noen regissører, og det var virkelig en oppvisning i kvalme. Au, au, au. Ja, men du må klemme det ut. Det er flere øvelser, vet du. Nei, altså jeg var veldig sånn streng før vi dro ned på at de måtte lage disse konkurransene ordentlig. Fordi mesterne jukser. Ja, sånn for at de... Og vi også. Eller jukser de utnytter regelverket, da. Klikket det? Ja. Opp til flere ganger. Den ene gangen så var jeg sånn, der må du være tydeligere! Så jeg hører ikke en dritt. Så jeg var veldig sånn konstruktiv da. Nei! Hva skiller nye Senkveld fra gamle Senkveld? Vi kan ikke gjøre det som Thomas Harald gjorde, for det var de absolutt best på. Sånn at vi må på en måte finne andre måter. Og vi kommer sikkert kanskje, tipper jeg, ta litt mer sånn dans og sprell og... Jeg holder henne sånn, for å ikke deg borti. Jeg holder deg ikke sånn. Jeg holder deg sånn. Juks! Dans og sprell. Ja, men tipper det. Det var overraskende. Ja, ja altså, det er ikke veldig overraskende det, men... Det er ikke utrolig forutsigbart. Men altså, trenger vi å overraske så mye? Det er sånn... Jeg tenker... Folk sier, vær dere selv, så går det bra. Masse lykke til. Jeg gleder meg skikkelig. Tusen takk. Det var Stian og Helene der, som skal lede Senkveld. Tenk til å ta over her. Vær så god, her er Senkveld. Led det på TV2. The pressure. Ja, the pressure. The presse. Yeah. Ja, nå blir det flam, for når jeg snakker engelsk, så blir Vegard. Nå må gamle mor sjekke ut av gamle senteret. Hva tror du om nye Senkveld med Helene og Stian? Jeg er så positiv og gleder meg veldig. Jeg elsker Helene, er jo så nydelig og så liksom sånn jovial og rolig. Og Stian er jo kjekk, nydelig. Jeg har kjent henne i utrolig mange år nå. Men, du kjenner samme management og hele greia. Mm. Men Helene, så, Vegard, for hun har jo hatt en karriere som bare BOM! Altså, au! Altså, unnskyld. Skyrock! Altså der, vup, rett opp liksom. Først var det en liten serie på VGTV, ja. Så var det Mesternes Mester, så var det Sportsklubben, så var det Skal vi danse, så ledet idrettskallen, og så, vær så god, her får du Senkveld. Ja. Og det her høres jo som ganske mye, men det er på relativt kort tid. Og så ja. Var jo tillegg super snowboard-stjerne, det glemte jeg å nevne, men hun har jo hatt en TV-karriere som bare... Jeg bare på å tenke at alt bare sånn du. Sikkert litt stress da. Plutselig bare hele jævla Senkveld liksom. Men jeg tror Helene kommer til å gjøre det. For jeg tror Stian, ikke sant, jøglefant og mye energi og sånn, men hun er sånn varm og fin. Og hun er sånn, når du setter på TV-en og sier sånn TV 2, så ser du Helene på Senkveld, så tenker du sånn, ja, dette er koselig, blir sånn, du blir ikke sur. Nei, man blir sånn, jeg vet det. Avslappet går inn i liksom gullrekka. Hvis det hadde vært meg og deg, så hadde, sånn, hadde noen sagt sånn, åh, gøy, så hadde andre sagt sånn, åh, hvor gjør så mye greffer, mye greier. Mens der er det sånn, reint over hele greia, sånn, ja, hun kan vi se på. Rett og slett. Vet du hva, jeg tror konklusjonen er at vi gleder oss til nye Senkveld med Helene og Stian, så ønsker vi deg lykke til. Det gjør vi.